Ja vel. Det var kjempekoselig at så mange kunne komme hit i det her gusle været. For det er et interessant tema vi skal snakke om i dag. Og det temaet har med mange kunnskapsrike personer som skal formidle. Vi er navnutvalget i Skien kommune, og det er en politisk sammensatt gruppe. Det er Eva Berg fra Venstre, Tor Øvrum fra Høyre. Så har vi André Prestvik, som han er ikke her i dag, men han er fra Bypartiet. Og så er det jeg som er Åse Gro Bakke, jeg er fra SV. Og så er det selve lederen, Frode Bakken. Han er fra Arbeiderpartiet, og han kunne ikke komme i dag likevel. Men det synes han var veldig synd. Jeg skal fortelle litt senere om at Frode Bakken har sagt at det må du si fra om i dag. Men i hvert fall så er det navnutvalget i Skien kommune. Og mange, selv politikere, blir jo overrasket at navnutvalget har såpass mye å si. For det var faktisk slik at nå skal vi jo bygge ny barnehage i Skien kommune borte i Slemdalsgate. Og oppvekstutvalget sa det at vi vil ha en navnekonkurranse. Folk må delta på en navnekonkurranse, så de får litt deltakelse. Og da trodde vi oppvekstutvalget, og selv jeg som var i navnutvalget, trodde det at det var oppvekstutvalget som skulle bestemme navnet i Slemdalsgate på barnehagen. Det er det ikke. Det er navnutvalget som endelig som skal bestemme det. Så er det slik at vi har hatt litt interessante saker i det siste, ikke sant, Sigurd? Sigurd Laland, han er sekretæren i navnutvalget fra kommunen. Vi hadde blant annet det her med at vi nå har endelig bestemt Odds plass, og det er jo aktuelt i Skien, vet du. For i utgangspunktet så var det noen som ville... Altså, Odds plass har blivet borte på grunn av utbygging av banene. Og som da ville da, vi i navnutvalget ha tilbake Odds plass. Og da var det snakk om, skal vi ha den ved stadionsvingen i vestre, sydvestre hjørne, eller skal vi ha den på nordøstre hjørne mot Stevneplassen. Og så var det ute på høring da, som det seg hører og bør. Og da fikk vi tilbakemelding om litt forskjellig. Noen i stadionsvingen, de ville ha det mot Stevneplassen, mens Odd ville ha det ved der som boligene er. Navnutvalget bestemte, vi ville ha det mot Stevneplassen, den åpne plassen, selv om det er mange biler der innimellom, men der som fotballspilleren står, og der som det er et åpent rom. Så da ble det det som Odds plass er utenfor Rena 1000 der. Så er det slik at i navnutvalget så kommer rådmannen med innstilling, og så er det ute på offentlig høring. Og da har vi jo, så folk kan komme med høringsinnspill, og da har vi jo høring fra Språkrådet. Som er liksom språk, ikke er liksom, men er språkekspertene. Men de bestemmer ikke. For av og til så kan jo hende det at det som vi bestemmer i navnutvalg, ikke at vi ikke er helt enige i det som synes kanskje ikke vi har gjort et klokt valg. Jeg vet før jeg kom i navnutvalget, så vet jeg at jeg synes den her er Jonassens bru. Alle de gjessene på den brua bort på Myra, den tenkte jeg. Hva har de tenkt på? Men jeg har fått forklaring i navnutvalget. Det er en kjent skikkelse. Så er det slik at mange av personene er jo, de har jo levd for lenge siden, historiske personer. Og vi synes at det er litt få kvinner. Vi damer synes at det er få kvinner, men kanskje ikke kvinner gjorde seg så kjente og såpass, var såpass langt fremme når vi går tilbake i historien. Men en dag så skulle jeg da kjøpe litt fisk ute i Langesund. Og så kjørte vi kom ned mest mot Langesund senter og mot det her fiskemottaket. Og så stod det Lenes Ås. Og da tenkte jeg, går det an i Bamble, så kan vi kanskje i Skien ha fått flere kvinner. Da har vi mange på, som skal si noe her i dag.
Da tenkte vi at vi skulle ha det slik at at innlederen får si det som vedkommende vil si, og så tar vi spørsmålene til slutt. Og så prøver jeg å passe på klokka.